folkens, i dag tenkte jeg å vise dere en veldig dramatisk smoky eye. En ganske sånn normal smoky eye. Altså, når du tenker på en smoky eye, så er det ofte dette man tenker på. Altså, en litt sånn klassisk smoky eye da. Jeg føler at de siste hadde vært veldig mye sånn derne, veldig intens på lokket, og så masse, nesten litt sånn cut crease-ish. Og dette her er mer en sånn gradual, nå snakker jeg mye sånn engelsk, vel jeg. Men dette her er sånn å begynne med mørkast, og gradere oss opp til det lyseste. Så jeg synes denne lokken her er så fin, jeg elsker denne her lokken her. Jeg ble ganske inspirert når vi hadde smoky eye-dager på skolen. Da ble jeg liksom, åh, det er jo sykt fin med sånne her smoky eyes. Så det var egentlig noe som inspirerte meg ganske mye til å gjøre denne lokken her. Så hvis du har lyst til å se hvordan jeg gjør denne lokken her, så er det egentlig bare å fortsette å se på videoen. Det første jeg går inn med er MAC Softdocker Pro Longwear Pin Pot, som er en øynskygge base. Jeg bruker det som en øynskygge primer, fordi jeg føler denne får øynskyggen min til å holde utrolig lenge. Jeg føler jo at øynskyggen blir mye mer pigmentert når jeg bruker denne her. Så den er en fantastisk fin base å bruke før du legger øynskyggen. Sett litt på øynskygge, jeg bruker mitt favoritt matte øynskyggepalett. Det er It Cosmetics Naturally Pretty Palette. Den første fargen jeg går inn med er Sunset, som er en utrolig fin rødlig-brun-oransje farge. Helt fantastisk å bruke. Den bruker jeg med en 217-kost fra MAC, som du ser, og jobber godt i global linjer. Jeg viser litt når jeg speeder opp litt, og litt når jeg jobber sent, så dere ser at kosten jeg legger øynskyggen. Jeg legger den i global linjer, og trekker den litt ned til dere. Siden vi bruker helt matte øynskygger i dag, så er det viktig at alt er helt blandet, så jeg går inn med å bytte litt på to forskjellige blendingkoster. Her bruker jeg Sigma E25, så går jeg tilbake med 217-kosten, og tar på litt mer produkt. For å da gå inn igjen med Sigma sin E25-kost. Altså, det er veldig viktig å blende i denne type lukken her, så jeg har det bare å bruke lang tid på blending. Så går jeg inn med fargen Java i samme palett. Denne her plukker jeg opp med Ninis Jord skyggekost. Den er en veldig unik brun farge, for den er sånn brun-lilla-aktig. Den er utrolig fin, jeg elsker den type fargen. Så her legger jeg på ett lag, for å gå inn med litt flere lag, for det er viktig å bygge opp fargen sånn at den er helt mettet og fin. Den har ikke noen ting transparent, så bare bygg på med fargen. Og husk å blende litt godt opp i global linjer, sånn at ikke det ikke blir... Du ser på en måte mellom øynskyggene. Så husk bare å gå inn med blendingkost. Jeg bruker min favoritt, Sigma E25. Så bruker jeg mascara. Jeg bruker Niels Jord Extension Mascara. Legger den på vippen oppe og nede. Den synes jeg er veldig fin, spesielt på vippen nede. Den gjør veldig lange, fin definerte vipper. Så går jeg inn med House of Lashes Iconic vipper, som er utrolig fine, intense vipper. Og dessverre så fikk jeg ikke vise hvordan jeg la øynskyggen under øynene, men jeg mister rett og slett det jeg klipper, og jeg finner det ikke. Men jeg gjorde rett og slett det samme som jeg gjorde på øynene oppe. Jeg går inn med bronzer, Bronze & Poreless. Fantastisk fin bronzer, utrolig god bronzer fra Too Faced. Den ligger veldig godt, så den ligger på i ansiktet, under kinnbeina, i panna, litt på nesa, litt under haga, og litt de vanlige plassene egentlig. Så jeg ligger på Gingerly Blush fra MAC, en av mine all time favorites, jeg elsker den. Som dere ser så har jeg allerede på foundation her, men det er på grunn av at jeg gjorde en first impression på foundation. Så hvis dere har lyst til å se den first impression, så er det bare å like denne videoen her. Så går jeg inn med Champagne Pop fra Becca. All time favorite highlighter. Utrolig fin highlighter som dere sikkert kan se. Den gir den mest fantastiske gløden. Jeg legger den på min Inglot liten blendingkusk. I love it. Så legger den litt på nesa, litt på kinnbeina og litt på arm og bunn. Så sist men ikke minst, jeg bruker Urban Decay Stark Naked Lip Liner og leppestift. Det er min favoritt lip liner, min favoritt leppestift de siste månedene. Jeg har brukt den her non-stop de siste månedene, helt seriøst. Det er blitt min nye sånn favorittkombo. Ser bare utrolig fin ut, så de to sammen er bare en perfekt kombo. Så håper jeg virkelig at videoen faktisk smaker for deg, og hvis du likte denne videoen her, så må du ikke glemme å gi videoen en tommel opp, og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke allerede gjør det. Du må ha en utrolig fin dag videre, så snakkes vi i neste video. Ha det bra!